Velkommen. Vi skal i denne filmen ha en introduksjon til tallrekker. En tallrekke får vi hvis vi adderer leddene i en tallfølge. Så en tallrekke, den har vi hvis vi har for eksempel 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 og så videre. Så det som skiller en tallfølge fra en tallrekke, det er det at vi adderer hvert ledd. Ellers så kaller vi hvert ledd for A med indeks 1, A med indeks 2, A med indeks 3, og så videre. Og leddene betegnes da som ledd nummer N lik 2, N lik 3, og så videre. Akkurat på samme måte som i en tallfølge. Endelig tallrekke, det er da en tallrekke som har et endelig antall ledd, for eksempel 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4. Dette er en endelig tallrekke. Vi kan også skrive på den måten her, 2 pluss 4 pluss 8 pluss 10 pluss prikk, prikk, prikk pluss 100. Dette er en endelig tallrekke, og det vi sier her er at man fortsetter bare på samme måte som man har gjort til å begynne med her, helt opp til 100. Man kan også skrive en uendelig, uendelig tallrekke, og da skriver vi på den måten her. 1 pluss 2 pluss 3 pluss prikk, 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 på den måten her så. Hvor da de tre prikkene forteller at vi bare fortsetter. Veldig vanlig symbol å bruke når vi jobber med tallrekker er S. Og S-en, den forteller oss hva summen av tallrekken er. Så hvis vi skriver SN, så betyr det summen av en tallrekke med N ledd. Så A1 pluss A2 pluss A3 pluss prikk, prikk, prikk opp til pluss AN. Og da er dette summen av de n første leddene da, i en tallrekke. Første ledd. Slik. Ja, det var på en måte litt introduksjon til begreper og symboler vi bruker i forbindelse med tallrekker. Så skal vi etter hvert se på litt ulike tallrekketyper, og hvordan vi regner på disse.